Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Nora Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag så skal vi åpne månedens goodiebox. Vi har nettopp tatt dem ut av pappen. Og jeg liker veldig godt designet på esken denne måneden, fordi det står november 2021 nede i hjørnet her. Med en smiley face. Noe som jeg er ganske sikker på at de ikke har gjort på de andre. Så uvåkne er vi ikke. Men vi skal i hvert fall åpne. Hvis dere vil teste Goodiebox, så har jeg en link som ligger i infoboksen under videoen her, som gir dere halv pris på første boksen. Det er en link som alle som abonnerer på Goodiebox får, og jeg velger å dele med dere, for dere er mine venner. Så da kan dere, hvis dere vil, bruke linken min. Hvis ikke, ikke gjør det. Du har åpnet alt, du. Ja, jeg er kjappa. Det er nok en gang reklame for julekalenderen. Den har vi kjøpt, så det trenger ikke vi. It's leaflet time. De har ikke fått denne brosjyra der det står om produktene. Men de har en, hva heter den koden her? QR-kode. QR-kode. Det er så hipp. Som gjør at vi da kommer til der vi får vite om produktene, men vi skal jo ikke gå gjennom det før på slutten. Ok, jeg måtte bare skippe advertisement, nå ble jeg veldig usikker her. Esken har litt tyngde på seg denne gangen. Og igjen så er det smiley face, den jeg likte. Ja, altså se på min da, min er jo ikke, altså klistermerket er jo satt langt nede på der. Ja, og min er litt sånn revet sikker i papiret, så jeg tror de har hatt det litt travelt denne måneden. Banana shower gel. Men vet du hva, jeg bruker en banansjampo nå fra Garnier, og den synes jeg lukter veldig godt. Veldig godt her kanskje, timen, den er bra på håret da. Jeg har trauner fra den der banankremen de smørte på tennene dine og skoletannlegen. Jeg har jo nekta å svelge når vi hadde den på tennene, for vi syntes den smakte så vondt, så vi satt den med munnen oppe. Ja, vi var rare som barn. Er det noe nytt? Den har lekket litt i grann. Vi er fortsatt rare for den saks skyld. Å nei. Jeg liker måten å åpne på, da. Oh my god, Guro, lukter du hva det lukter? Det lukter ikke sånn som hos tannlegen, det lukter noe helt annet. Oh my god, jeg har lyst til å spise den. Det lukter sånn der banankaramell-ting. Mhm, det er banansplitt, eller hva den heter, den som er gul og brun. Ja, den her skal vi kose oss med. Unnskyld meg, jeg skal bare sitte her og sniffe på denne resten av den. Det hørtes ut som om jeg hadde den til å spise den, men det har jeg ikke. Men det er en ganske stor størrelse, synes jeg. Min har lekka litt, men på grunn av plastikken som var utenpå, så har det ikke gått all over the place. Jeg kan ta det på genseren, for den har jeg allerede dekket, eller jeg. Mikkel har allerede dekket den med kjøttboller i dag. Lavish Care er det fra. Dette gleder jeg meg til å bruke. Jeg skal bruke opp dusjsåpa jeg har i dusjen nå, og så skal jeg begynne å bruke den med en gang. Så har vi fått Manakadar Beauty Step 1 Lash Extending Primer. Det var jo en heftig tube, for er den hvit? Det er den. Så den vil jeg ikke tro at blir veldig enkel å bruke hvis ikke du tar mascara oppå. Men vi får prøve den. Jeg har en mascara jeg bruker, så... Jeg er ganske sikker på at vi har fått fra Manakadar før. Ja, jeg også synes jeg kjente igjen navnet. Hvorfor må jeg alltid ta det jeg ikke klarer å si? Munte? Munte? Men manti? Manti? I don't know, manti? Dette er en neglelakk, og det er fra Danmark. Men jeg skjønner ikke, det står ikke noe farge da, noe sted. Hvem vet hvilken farge dette er, men han er mørk lilla eller noe sånt nå. Den var utrolig fin. Jeg lurer på om jeg må ta på meg den her neste gang jeg skal ta på meg neglelakk. Det er egentlig en sånn fin julefarve, tror jeg. Ja. Det kan du sjekke ut. Jeg digger jo neglelakker. Den her er liksom åpnet. Ja, den her er den her. Intense Care Lipstick Special Edition i fargen Soft Touch. Guro, det er perfekt washfarge. Den her, den var litt skeiv, men min ser... Din er jo ødelagt. Ja, min er ødelagt, som du sier. Jeg trodde han skulle falle. For så her, min ser ikke sånn ut. Min er jo helt oppskrapet på siden. Jeg tror ikke jeg kommer til å bruke den her, bare for at han ser halvveis brukt ut. For å være helt ærlig, så synes jeg du skal sende mail til Goodiebox om boksen din denne gangen. Og si fra at papiret var revet, at leppestiften ser nesten brukt ut, og han har skrapet opp. At den dusjsåpa lekker, for den har lekket ganske mye. For jeg har jo produkt helt opp til halsen, du har jo produkt ned på der. Så du bør egentlig sende en mail til dem. For den her så ut som han har vært gjennom en reise for å komme til meg, for å si det sånn. Jeg kan ha sånn. Men fargen var utrolig fin da. Den var kjempefin. Det er akkurat sånn meg-type farge. Siste er en AHA Glycolic Peeling Gel. Jojoba, kanskje? Jojoba. Men er det til ansiktet, er det til kroppen? Hvor skal vi bruke det? Jeg tror det er ansiktet, ja. Apply a thin layer 2-3 times a week. Ideally in the evening, avoid the eye area. Do not rinse off. Skal man ikke skylle da? Det var ny. Tok veldig mye, dekker jo hele hånda. Lukter
absolutt ingenting. Nope. Men det blir spennende. Den har jeg lyst til, den gleder jeg meg til å prøve. Vi skal velge hva vi er mest og minst spent på. Jeg tror faktisk minst spent på må være denne, hva kalte vi det her? Peeling gel. Nå holder jeg en litt rart for at jeg mistet jo lokket, og det jeg har ikke tatt opp. Det var absolutt ikke dårlig. Det var bare at av alt det andre, så... Det er det den du er minst interessert i. Ja. Også kanskje litt leppestiften, men det er bare for at han er ødelagt. Fordi ja. Jeg elsker fargen, så jeg må kontakte dem og høre om jeg kan få tilsendt en ny en, for den har jeg lyst på. Jeg må si jeg er minst spent på dette primer-tingen. Jeg liker egentlig ikke å få sånn som det står step 1 på. For det betyr at i samme greia så er det step 2 og kanskje step 3 også. Og da er det veldig dumt å ikke få begge to. Jeg Hvis ikke de mener det at det er step 1 før mascaraen du selv bruker da. Men jeg vet ikke, kanskje det står noe i informasjonsheftet etterpå om, du kan, om det er bare det at du skal bruke den med hva som helst. Eller om du da må bruke den med dømmes mascara. Det renner såpe nedover greia min. Altså, boksen din har virkelig fått gjennomgå. Jeg tror kanskje han... Ja, jeg vet ikke hva som har skjedd. Men det renner nå såpa. Jeg klarer ikke å velge hvem jeg er mest spent på, så jeg holder opp begge to. Oh, ja. Såpa, fordi den lukter fantastisk godt. Og neglelakken, fordi jeg elsker neglelakken og elsker den fargen. Og jeg tar en såpa, bare fordi jeg synes den lukta så utrolig godt. Da skal vi gå gjennom heftet. The You Do You Box. Da har vi neglelakken. Den koster 132 kroner og er full size selvfølgelig. Egentlig så er det ikke dyrt for en neglelakk, for det er jo Essie-neglelakken, det koster jo enda mer egentlig. Ja. Nei, står det noe om hva fargen heter, eller? Det står bare «Hallo, tidløse klassiker». Det er greit, vi bør ikke ha noen navn. Den burgunderbrune fargen er en diskret, men vakker nyanse som passer til alle slags antrekk. Han er mer lilla enn... Han ser veldig lilla ut når du tok den opp der. Ja. Så har vi lash primeren. Den koster 176 og er igjen full size. Denne vippeforlengende primeren fungerer som en balsam. Formelen inneholder proteiner som gir vippene næring og fukt. Jeg holder på å lese frukt, men det er greit. Forlenger vippene dine og gir dem en myk tekstur. Bruk den alene som nattmaske om kvelden eller om morgenen med, som en base under mascaraen din for å forlenge vippene. Ok, ta det tilbake. Da er det jo helt klart noe, ikke det at du skal ha, må ha dømme step 2. Mm-hmm. Det er bare det at du kan bruke den under mascara, men du kan også bruke den om kvelden. Det synes jeg var interessant. Da er jeg faktisk fristet til å bruke den mer om kvelden, enn, ja. Fordi jeg bruker jo ikke mascara hver dag. Jeg har aldri brukt sånn vippeserum eller noe sånt nå. Men det jeg har hørt er at det fungerer bra, men hvis, at da må du hele tiden bruke det på en måte. Ja, når du slutter å bruke det, så gir effekten seg litt. Ja. Men det bør jo ikke gjelde alt da. Nei, nei. Et lite insider-tips. Øynbrynene dine vil også være takknemlige for denne balsambehandlingen. Du kan bruke den på øynbrynene også, faktisk. Vil man virkelig forlenge øynbrynene? Jo, fordi at du skjønner at nå er bushy brows in. Oh, ja, ok. Forandrer seg jo fortere enn man rekker å følge med. Ja, nei, men da er det jo... Det var inn en periode da, jeg vet ikke om det er inn lenger. Da er det jo flere bruksområder da. Så har du peeling gel. Denne. Det er også full size. Koster 250 kroner. Dere er noen av de første som får lov til å bruke dette produktet, står det. Exclusive! Nettopp lansert denne veganske vindundergelen. Jeg har på følelsen at vi har fått noe fra den der... Ja. Georgiou, tror jeg den sier det, men hvem vet. Men ja, jeg tror vi faktisk har fått noe av dem før. Ja, for jeg mener å huske at vi slet like mye med navnet da. Oi, nå ble jeg faktisk litt glad. Såpa, 30 kroner koster den. Det er jo ikke verst. Og det er full size. Men nå har de jo fått den der shoppen, ja. Så det kan være at du kan få kjøpt den der, faktisk. Ja, for hvis jeg kan bare bruke den her resten av livet, så, altså ikke akkurat denne flaska da, for da skal jeg vaske meg lite. Åh, den lukta så godt! Ja, den gjorde det. Og jeg elsker jo den karamellen som det lukta som. Siste er leppestiften. Det er bare full size denne gangen. Koster 200 kroner. Dette er noe tydeligvis vi har hjulpet dem å velge fargen på. Ja, men så fint. Ikke når Guro sier vi, så ikke meg og Guro. Nei, men altså, de har sikkert spurt på Instagram eller noe sånt da, at du skal velge mellom to farger, og så er det her denne som vant. Ja. Selv om den føles som en lett leppomade, gir den fortsatt leppene dine en intens farge. Og det skal jo sies at når jeg svart sånn, så kom det jo ganske bra farge på. Ja, det her var en av de beste på en stund, synes jeg. Det synes jeg også. Og det at vi fikk 5 full-size produkter, selvfølgelig ikke alt var like dyrt som det andre, men det er ikke det spiller egentlig en rolle for meg. Hva var det som kostet 250 kroner? Den her? Nei. Den. Den. Så det er jo så å si hele boksen. Altså du betaler 279 kroner for boksen. De har jo øket prisen litt grann nå
rett før sommeren, eller hva det var for noe. Ja, fordi de går opp i verdi. Fordi de gikk opp i verdi, og det, det holder dem jo. Vi får en fantastisk bra verdi på produktene i boksene. Men absolutt en av de beste på en stund nå, synes jeg. Helt klart. Så jeg skal bare kontakte dem angående et par av de produktene mine og se hva de sier. Men bortsett fra det så var boksen utrolig bra. Husk å sjekke ut linken hvis dere har lyst til å prøve Goodiebox dere også. I desember så skal vi jo åpne da Goodiebox-kalenderen hver dag i vloggene våre, og det gleder jeg meg til. Vi var veldig fornøyde i fjor. Må jo ikke være like bra, selvfølgelig, men jeg har god tro på at han kommer til å være det, for de var veldig flinke med kalenderen sin i fjor. Så vi gleder oss til det. Tusen takk for at dere så på. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi. Ha det!